Dålig filming. Damm. Dine bære? Ja, disse bære. Der zoom og sånn. Nærme. Nærme. Her får du hele... Får du hele alt som skjer, alle spillere. Jeg tror de... Det jævla mye kan bruke til Metal Masa, alle kontra fra fjor og I år. Materialet? Ja. Hva har disker med... Nei, jeg har kalt litt. Det ble man bra. Nei, jeg skal ta den også. Siden han var med. Hvor lange som putt skjer der ute? Musikk. Ja, for det blir ikke noe, liksom. Nei. Men det gjelder ikke, da. Det er ikke. Ta skiver! Kom under! Det var koka for å jobbe fullt. Det er ikke lenge. Tønsberg har gjennomført et spillebytte I pausen. Ut gikk spillerommet 15, det var Mats Holt. Inn kom spillerommet 5, det Sebastian Gudvang Hansen. Yes.
Kjør da! Takk at vi skater fra begge siden du går inn sentralt der, Bård! Det en ny scoring I Obos-ligan, og der har Sandefjord skåret mot Ullkisa. Der stillingen nå 2-2. Kom inn! Hei! Hei! Løp! Kom inn! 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 Kom inn!
For sesongen, den skjer på onsdag, da skal Frigg spille en utsatt 16. mai-kamp. Den kampen ser du på Bislett stadion, og det på onsdag mot erkerival Lyn. Den kampen på Bislett blir på onsdag klokken 19. Hey, come on, Dylan!
En dårlig dag. Der det nå 3-0 til Notodden. Startet det 1-8 på vinner. Ja. Startet det 1-8. Begynner mot 3. Det nok noe gratis. Ja. Hva bort? Du går med 3 stykk. Du går full med det. Det går da. Ja, du og jeg. Nei, men du kan gjøre det. Ja. Victor. Ja. Du sa noe. Ja. Jeg ringer etterpå når jeg bare ned, så er det til shopping. Ha det. Sandefjord tatt ledelsen 3-2 over Ullkisa i det 94. minutt. Mamma, boy!
Åh, deilig. Hvor må jeg for tiden? Ført nå? 0-0 går inn til Blifjorden. Tabellen da. Er jeg samlet som mat, eller? Huggerne og... Nei, huggerne skal da. Lenge da. Ja, ja! Come on.
det 62. Spillminutt, og Frigg gjennom Torrette Dutte. Ut går spiller nummer 6, Ervin Kolsitsa. Inn kommer spiller nummer 23, Oskar Ange Hansen. Følg med, vet du. Kristiansand, der har Start gått et forsmedelig 0-3 tap mot Godkotten. Oh!
Tønsberg gjennomfører spillerbytte. Utgår spiller nummer 9, det Christian Østli, og inn spiller nummer 19, Mathias Ånestad. Vamos a ver.
Andreas Hermansen, nummer 21, har gått av I banen og inn. Nummer 8, Aksel Åsheim Engelsvik. Gult kort til FK Tønsbergs nummer 2, Marius Brink Rygel. Vi I det 85. spilleminutt. Bekken har hatt så tevninga. Ja, Skåring på Ski stadion. Der har Lokomotiv Oslo redusert. Stillingen der da 3-1. Bydelsklubben din. Safari, Jopi! Kom igjen! Kom igjen!
Yeah.